I Microsoft Teams så kan du raskt se analysedata om teamene som du medlem av. Denne informasjonen kan gi innsikt i aktivitetsmønstrene i teamene dine. Og for å finne denne analysen så går vi til Teams, så går vi ned i buen av denne listen og klikker på tannhjul-ikonet, og så klikker vi på analyse. På denne siden så får du statistikk over de siste 7 dagene for alle teamene dine, eller de siste 30 dagene. Og for å få opp enda mer informasjon om et team, så kan du klikke på teamet, og da blir denne visningen her presentert for deg, og her får du enda mer informasjon om teamet ditt.